Da kan en inn på Google når en er pålogget, så kan en gå på Play, så kan en prøve å få lastet ned Dropbox der også. Dropbox. Og da kjører jeg installert på den. Screen for all of our son. So can I for an update and put an old password out, so can I synchronize our mode for the build document.